Sådant är en lång jag har kudat fått, och att han fick jag omvändigt allt. Och min bror är svar, han mig bär värn av, och jag är barn, Guds barn, det är samma. För då, jag är barn, jag är barn. Sådan är den lott jag av Gud har fått, och han fick jag omvände barn. Och min tro är svar, han mig värmer varje dag. Ja, jag är barn, Guds barn, det är sant. Jag är barn, jag är barn. Lov Jesus. Halleluja, halleluja. Jag blir så glad. Halleluja, han är trofast. Amen. Idag som amen. Igår. Tack och lov Jesus, kära. Amen, amen, amen. Halleluja. Ja. Lov Jesus. Före ni ska be till Gud och tacka Herren då. Så. Men jag har lyst att så dela något känt för er. Där är något som har följt mig helt från jag fick möta Jesus i september, närmar sig torsdag den 27 september 1999. Så var det så att då jag förstod inte allt, jag skönjer inte allt nu heller. Men jag märkte att det var något som hade blivit tagt helt veck. Och det var allt det som tyngde mig, det blev i ett ögonblick bara lämpa av mig. Mm. Och från den dagen där så har jag läst Guds ord, jag har varit så glad i Guds ord, och jag har läst massa böcker. Och jag kan börja läsa en bok, och så skönjer jag, efter någon få sidor så skönjer jag om jag ska fortsätta läsa eller om jag bara ska klappa samman och börja på en annan bok. Det är så har det varit. Och så är det något som har varit med mig hela tiden, och det är Kristus i oss. Det har följt mig hela vägen. Vad Gud har gjort för oss och vad han har plantat i oss. Mm. Vilken stilling och position Gud har satt oss in i. Mm. Och det där blir bara större och större ju mer jag läser Guds ord. Och mer jag grunnar på hans ord och förstår med Guds nåd och den helgens hjälp mer och mer av vilken stilling Gud har satt oss in i. Så förstår jag att vi har faktiskt ingenting att frykta. Nej. Ingenting att vara ängstlig över. Nej. Ingenting att bekymra oss om. För Gud, han är vår far, och vi har kommit in i ett förhåll med han som gör oss fullkomna i Kristus Jesus. Amen. Och jag har lyst att läsa från Romarbrevet, det fjärde kapitel.
Og det sånn når vi har bønnemøte, og vi pratet litt her, broderen her og jeg i stad, om dette med åndelig krigføring, og det mange som kriger og slåss, og det er veldig mange som sliter med det også. Men Herren, han har gitt oss seier. Han har gitt oss en fullkommen seier, og den seieren den har vi i Kristus Jesus. Og da når vi kommer sammen, og vi skal be til Herren, og vi har forventninger om at høsten og vinteren og den tiden vi går inn i, så skal vi få lov til å oppleve at Herren han skal være med å stadfeste evangeliet. Han skal være med å stadfeste hans eget ord. Amen. Amen. Halleluja. Det har jeg tro på. Romerbrev kapittel 4. Og så leser vi her ifra vers, vi leser ifra vers 18. Det gjør ingenting. Legg inn på opplesning av skriften. Så leser vi der, ifra vers 18. Mot håp trodde han med håp for at han skulle bli mange folks far. Etter det som var sagt, slik skal din ett bli. Uten å bli svak i troen, tenkte han på sitt eget legeme, som alt var utlevd. Han var jo snart 100 år, og på at Saras mors liv var utdød. Altså ikke noe håp. Men på Guds løfter tvilte han ikke i vantro, men han ble sterk i sin tro i det han ga Gud ære. Amen. Han var fullt viss på at det Gud hadde lovt, det var han også mektig til å gjøre. Abraham altså. Derfor ble det også regnet han til rettferdighet. Men ikke bare for hans skyld er det skrevet at det ble tilregnet ham. Det er skrevet også for vår skyld, som skal få rettferdigheten tilregnet. Vi som tror på ham, så oppvakte Jesus, vår Herre, fra de døde. Han som ble gitt for våre overtredelser, og oppreist til vår rettferdiggjørelse. Kapittel 5, vers 1. Da vi nå er rettferdiggjort av tro. Ja, amen. Da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Abraham hadde sett dette. Han trodde Gud, og han ble tilregnet rettferdighet av Gud, fordi han trodde Gud. Selv om alt håp var ute, han kunne ikke se noe verken på seg selv eller på Sara, men han trodde Gud. Amen. Og han ble regnet som rettferdig på grunn av tro. Og da har jeg gått og tenkt på dette her i uker, i måneder, har jeg gått og grunnet på dette og tenkt, hjelp oss, hjelp meg Gud, slik at jeg ikke skal komme dit hen, at jeg skal begynne men jeg er vel ikke helt god nok. Det der er det greiene der. Jeg merker at det der er noe i meg som reiser seg opp inni meg når folk begynner også komme oss og fortelle meg noen, jeg er ikke god nok, og jeg klarer ikke å oppfylle det, jeg skulle gjerne oppfylt det. Og når jeg satt hjemme her for et par dager siden, og så leste Guds ord, så var det som det kom et glimt foran øya mine, og bare viste meg enda en gang, hvilken posisjon og stilling Gud har satt meg og deg, som frelste og gjenfødte mennesker inn i. Der er ikke sånn at vi kommer i 95% rettferdigheten til Kristus. Der er ikke 99,9% og litt 0,1 min egen. Men det er faktisk sånn Gud har gjort det, at slike mye som Jesus er rettferdig, sånn er du rettferdig. Like mye som Jesus er rettferdig, sånn er du og jeg rettferdig. Ja. Amen. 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 Da åpner det seg opp en gledesstrøm inni meg, som bare, det bare veller fram. Da tenker jeg, tenk hvilken posisjon og stilling. Nå er det ikke noe som Gud krever av meg. Ved nåde er dere frelste, tro, dette er ikke av dere selv, men det er en herlig Guds nådegave til deg og meg gjennom hans elskede sønn Jesus Kristus. Halleluja. Halleluja. Takk Jesus. Åh, det er så vidunderlig. Amen. Og da tenker jeg, Gud, bevar meg der, bevar meg i den enkelheten og den troskapen at Jesus, det du gjorde, det er godt nok for Gud.
Amen. Og at vi i ham, og han i oss. Og i ham så finnes det ingen lyte på hverken deg eller meg. Finns ikke. Halleluja. Finns ikke. Vi helt fullkomne i Kristus. Amen. Og alt annet som du siterer så mange, alt det som reiser seg opp imot kunnskapen om disse sannhetene, dem tar vi til fange. Vi vil ikke ha det. Det vil vi ikke ha noe med å gjøre. For i Kristus så står vi helt rene og rettferdig og himmelen verdig, helt uten flekk og rynke. Tenk hvilken nåde at Gud har frelst oss på en sånn måte. Dette her gir oss noen herlige, vidunderlige muligheter, folkens. Jeg tror virkelig at når dette her, da tenker jeg at, ja, og dette gjorde Gud mens jeg enda var en tjener av Satan. Altså, jeg var fiende imot Gud. Og likevel så var han villig til å gjøre det. Da forteller det meg at da må Gud ha en plan med mitt liv. Da må Gud ha en plan med ditt liv. Når han, før verdens grunnvoll, forbestemte oss. Halleluja. Amen. Takk, Jesus. Da er det altså, da er Gud Gud, han. Amen. Om alle land var røde, og alle mann var røde. Gud, han er Gud. Amen. Halleluja. Jeg synes dette det er så vidunderlig godt, altså. Amen. For han sier det her i Efeserbrevet, så sier han, for i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt. Hvorfor? Jo, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. Så når vi har bønnemøter, når vi sitter hjemme, når vi på bussen, trikken, butikken, hvor det måtte være, uansett hvor vi måtte være, så er det ikke sånn at, ja, for før min mor fortalte meg det, at hun ble fortalt når hun var tenåring, så kom kristen mennesker og så sa at du må ikke gå på kino, for der hvor din herre utestenges, der skal ei heller du gå inn. Så hun var livredd, hun gikk og så på en sånn familiefilm, bare en sånn hyggelig film på kino. Og hun satt der inne, hun fikk ikke noe ut av filmen, fortalte hun meg. Men hun var livredd for at nå hadde Jesus kommet tilbake, og hun satt igjen fordi hun hadde vært inne på kino. Det synes jeg må være slitsomt, men hun har jo skjønt at hun kan faktisk gå på en kino og se en god film. Det går faktisk greit, altså. Du blir ikke frafallen av den grunn. Men uansett hvor vi befinner oss, tenkte jeg, uansett, fordi jeg mener at menigheten er Guds suverene utvalgte redskap til å kunne med å uttrykke hans herlighet og autoritet. Så uansett hvor vi måtte befinne oss, så er det sånn at om du er der, om du er her, så står du i Kristus. For Bibelen lærer oss at i ham er det vi lever og rører oss og er til. Så den samme stillingen som vi har når vi kommer på bønnemøter og vi deler Guds ord, eller på møter, eller hva det måtte være, når vi kommer sammen, brødre og søstre, så kan vi dele Guds ord, og vi leser sannhetene om at halleluja, i ham, så er det så herlig. Men også når du er på drikken, så er du fremdeles i han, og han i deg. Amen. Og dette ønsker Herren å lære og male for oss gang etter gang, slik at vi ikke skal falle bort fra den enkle troskap imot det sanne evangeliet som Herren har gitt oss, og det fullbrakte verk som Jesus har tilveiebrakt. For det er en gang seier, for alltid seier. Amen. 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 Halleluja. Jeg må bare dele dette med dere, så jeg må bare være tålmodig med meg. Ja, takk og lov, Jesus. Ja. Amen. Nei. I Kolosserbrevet. Jeg må lese dette. Kolosserbrevet. Paulus, han skriver dette her. Og jeg preka noe om dette her i Vennesla i helga. Og vet du, det var mennesker som vittnet på søndagsmøtet. Jeg var der på lørdag og søndag. Og på søndagsmøtet så var det flere som vittnet til de hadde ikke engang fått sove om natta. Og det er bra. Og det var ikke sånn at de hadde stått der og slått dem i huet på ingen måte. Jeg hadde forkynt dette her som jeg snakker med dere om. Jeg forkynte dette her. Og det begynte å skje ting i menneskers liv. Når det begynte å forstå at vi er faktisk like rettferdige som Jesus. Ja.
det, da begynner det å bli veldige ting, altså. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Ja. Abba, Fader. Amen. Halleluja. Da, takk, Jesus. Da er det ikke noe sånn at vi trenger ikke å storme hverken det ene eller andre, altså da er det ferdig stormet. Amen. Og Kolosserbrevet, hør hva Paulus sier her. I vers 26, første kapittel, vers 26. Denne hemmelighet, den har vært skjult fra evighet av, og gjennom alle slekter. Nå er den blitt åpenbart for hans hellige. For dem ville Gud kunngjøre hvor rik på herlighet denne hemmelighet er blant hedningefolkene. Det er Kristus i dere, håpet om herlighet. Og så står det, og han forkynner vi. Amen. Kristus, han forkynner vi. I det vi formaner hvert menneske, lærer hvert menneske med all visdom, og så, hva er det da Paulus snakker om når han snakker om å formane hvert menneske, lære hvert menneske, for å framstille hvert menneske fullkomment i Kristus. For dette er det jeg arbeider. Amen. Og det skal vi gjøre. Det er det som skal være fokuset i våre møter, våre samlinger i Maranata-tempelet Oslo. Så er det dette her er det som skal holdes fram. Det her er sentrum. Dette her er alt det handler om. Det er at mennesket skal få høre de gode nyhetene. Evangeliet. Å, amen. Og hvilken posisjon og stilling Gud har satt oss inn i. For å framstille hvert menneske fullkomment i Kristus. Kolossermenigheten, nå skal jeg avslutte, men Kolossermenigheten, der var det engledyrkelse, vi leser om engledyrkelse, gnostisismen og forskjellige ting som hadde kommet inn. Og da kommer Paulus med en eneste gang at nei, han forkynner vi. Det er Kristus. Amen. Det var det Paulus kjempet for alltid. Det var å framstille hvert menneske fullkommen til Kristus. Og da er det sånn, og da tenker jeg, Gud, takk skal du ha. Når han har gjort alt dette for meg, før jeg ble frelst, så gjorde han dette klart for meg. Da må han, jeg kunne ikke annet enn å gi oss alle ting med hans elskede sønn. Hvordan kunne han annet? Når han var villig til å gjøre alt dette her, mens vi var fiende imot ham, så gjorde han alt dette her. Ja. Da Paulus sier, hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting med hans elskede sønn? Amen. Det har jeg tro på. Alle ting. Amen. Alle ting. Hva det enn måtte være. Hva det enn måtte være. Alle ting. Det står det, alle ting. Det står ikke bare enkelte, men alle ting. Amen. Og jeg ber, når jeg ber til Herren og sukker til Herren, så er det ikke sånn at jeg ber ikke om en hel masse flotte, svære saker og ting, vet du. Det som opptar meg aller mest, det er at den hellige ånd skal få sin vei og sin vilje med mitt liv. Og med menigheten og med våre liv, at vi kan vokse opp til han som er hodet, og vokse i noe og kjennskap, og virkelig få lov til å se mer og mer, at det blir rotfestet, grunnfestet så i oss, at det mennesker skal få lov til å komme oss og kjenne at det er utifra oss, utifra vårt indre, så skal det velle fram ledende vann. Amen. Amen. Det var det jeg hadde lyst til å dele med dere her før vi skal be. Og jeg tenker det er så viktig. For tro meg, folkens, og nå begynner dere å kjenne meg. Jeg skryter ikke om dette, men jeg har masse møter, mange forskjellige plasser. Og dette her er noe av det største utfordringen for kristenfolket i dag, i 2017. Det er også å se de sannhetene som jeg har fortalt nå, i all enkelhet. Ja. Det er den største utfordringen for mennesket. For mennesket i seg selv, så er det en eller annen makt i mennesket selv som skal prøve å oppnå et eller annet for at du da tror om Gud skal kunne lønne dem for noe de har klart å gjøre. Og mange mennesker sliter. Derfor så merker jeg overalt når de kan komme og forkynne dette herlige budskapet, så blir mennesket løst. Mennesker blir glade, og de begynner å kunne vitne om for mennesker som de aldri før hadde hørt åpne munnen sin, fordi at de kan se og oppleve at det sannelig
jeg er noe i ham. Jeg er noe i ham. Amen. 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 Og vi har sikkert bønnevner. Vi skal, det et store ting som foregår. Men på mandagen, da jo dette valget, og det der. Jeg vet ikke om du, hvis du leser litt i medier og følger litt med, så det voldsomme ting som foregår. Men nå Gud, han Gud, han. Amen. Amen. Og menigheten. Jeg veldig spent på menigheten her. Det jeg. At vi skal få se at mennesker skal bli tillagt menigheten. Med den hellige ånds hjelp. Mennesker som Gud har tenkt skal kunne være med i det som han skal gjennomføre her. For det, jeg tror ikke det holder bare med ett eller to eller ti mennesker. Her alle sammen verdifulle som kommer. At den hellige ånd skal føre mennesker som skal være med på dette her. Inn på plassene sine og være med i menigheten. Amen. Det er veldig, veldig viktig. Så skal vi bare fortsette å takke Gud for hans nåde mot oss. Amen. Halleluja. Seier, vi her i seier. Seier i Jesu navn. Alle ånder makt. Alle ånder makt. Vi ligger i Jesu navn. Den kan Jesu kraft. Det er så sant.